søndag 15. august. Petra Arve har frist mot å spise frokost. Ellers så bak der ligger Hårteigen. Ja, der ja. Hei, Tolka, der ja. Ja, her det bare å mobilisere. Nå regner litt på den uken. Nå. Knapt en solglett. Nå selger vi på fra Andersosen. Fine netter. Jeg må ha hjelp. Sekkene er klare nå. Skal vi sørover den retningen. Parti fra Elgensdal på Hardangervidda. Nordmannslågen i sikte. Camp ved Nordåen, som kommer fra Nordvatnet, renner ut i Nordmannslågen som ligger bak der. Vi har kommet hit akkurat. Nå er som vanlig super raske med rigging. Vi får bare rigger til. Vi får Nordvatnet og renner ut i Nordmannslågen. Her.
Ja, det gjør du med Petra. Jeg koser meg litt i den ene solstrålen som kom. Ja.